Det var 10-12, men så sånn i 13-årsalderen så begynner disse her rumpingene og blomster å poppe ut. Kartleite, frukter. Og det ble jo enda mer fristans for oss gutter. Men det var like utilnærmeligt. Så, og altså jeg vokste jo på Rennesøy da. Bibelbeltet, det kjenner jo dere alt det her. Kom med og sånn. Og seksualundervisning var kanskje ikke det stod høyest på den liste over hva foreldre og myndigheten i bygda underviste oss i. Så dette måtte jeg finne ut selv. Og jeg lagt en liten sang om den utviklingen der. Det var kalt Unnklær. Yeah.
Ja, jeg fant jo ut the hard way da. Jeg sitter i dag med fire jenter. Så. Sånn gikk det.